Stig Imre, daglig leder i Imres Samdrift. Må gjerne sitte presa og smile på Sandnes. Men det en bakside, så er dette å komme frem i full offentlighet. Så jeg tror ikke det er så veldig stolt. Og ser vi litt på storkarer, de skal ta seg veldig godt ut, og det er viktig. Men når du får da 5 millioner bare i tilskudd ene år på 2 år, så er det ca. 8 millioner. Så kan du gjerne ha en båt til 10-12 millioner. Så tror du 12 millioner de koster, disse her andre båtene. Det er lite gjennom, tenkte jeg etter. Men enten det er for godt i landbruket, de har det for godt, de. Han har gjort dette og annet, han har disse Stangeland-familien med seg politisk beskyttelse, og for det er mye her som ikke stemmer. Går han og brekker ned taler her, han på storferie, ingen vekk hvor disse storferier har vært ute henne det året. Og 2273 deker, og så han holder på med den grabbingen som han holder på med der. Vi vet jo det, når Imres Samdrift startet i sin tid, så startet jo med rettsak og sjau. Da skulle de saksøke en bonde eller staten, og de fikk ikke si ville. Det har vært herrådet siden de startet. Og stormannsgalskap. Store båter, stort hus. Alt skal være flotte biler. Alt skal være så voldig flott. Og store kjeften. Og enorm å fortelle en slags eventyrhistorie. Skal vi se hva det står her? 1143 øvrige storfe, så er det gris utenom. Så de må vel være store, men de ikke klarer å opphøre seg. De begynner med denne bondekannibalismen. Da blir jeg skikkelig forbannet. Og jeg har sittet i 10 år utvikling, og de holder på å jævles på meg. De tok en bygning ifra med Imres Samdrift, eller eieren av Imres Samdrift, han som kjøpte opp Imres Samdrift, eller kjøpte seg inn i Imres Samdrift. Men vet ikke hvordan det der er, for det er så kreativt. Og to ikke samme årsmodell. Skal jeg se, det er akkurat like den som han sitter og breser seg, hvor jeg fant her. Og den koster 22-modell. Han så en 22 for dette, ja. Så da koster den altså 13 millioner. 13,2 millioner koster den båten der. Så hvis det er så grevlig godt i landbruket, og hvorfor skriver ikke media om dette? Hvorfor holder de tyst om bøndene som tjener penger som ras? Heller de media leseren for nær? Er det det de holder på med? Dette her er... Du må fortelle disse solskinnshistoriene også, media. De må ikke bare da og syte hvor gale det er for alle. Folk blir helt forvirret. Når du ser her hvordan noen bønder har det, eller er det det de har så politisk innflytelse, disse bøndene her, siden de er med i ordførerne med i dette? Familien til ordførerne i Sola kommune er jord og syn i dette her. Er det som gjør at de har de politiske beskyttelser på grunn av det at politiet er for flaut at sånne ting kommer frem? Jeg vet ikke, men dette burde jo media absolutt ha skrevet om, er min oppfatning. Og i alle fall han begynner med dette her, og går til angrep på andre bønder. Denne her Byberken som driver familielandbruk, og det er to familier som prøver å leve av dette og gjør. Og så skal denne her, subsidiebaronen her, gå og ta ifra de jorda. Det er så ufint. Jeg går og tenker på dette her, men jeg har vært galen på Olav Stangeland, men dette her det stiger, og det er faen meg verre enn Olav Stangeland. Det er ikke rett for å si. Han er utspirkulert til han også, men han er faen ikke bedre denne, jævelen. Skal jeg da på seg at det er han og Bjørn Helge Bore som hadde satt og hentet steiten og hele sommeren uten lønn og greie. Faen, hans piss, han var kvitt 15 år vel når jeg kalt på å dyrke opp den gangen. Han kjørte ikke traktor engang. Og andre... fantasihistorie, så han også forteller denne garen, så spesiell da han var 10 år, for han var 15 år, han. Så jeg kjøpte garen i 88. Så han, 89 mener jeg, så han må ha vært rundt 14 år da, så han er 10 år. Så altså, skrønehistorie han forteller. En løgner og bedrager, det er det han er. Skal se flott ut, men stormannsgal, det er han blitt. Enten det man lærte dette av mentoren, siden det var vårt enda verre av mentoren. Det er vel Olav og Tommy Stangeland, det er sånn, det beste kompis, som han sier, og har så godt forhold til. Så er det noe godt forhold til, så jeg tok
går og hikrer etter andre, likplundrere. Det er det de er. De går over lik. Men det kan se godt ut. Det skal han da. Så... Det, jeg forstår ikke hvordan folk kan være så galne og så øyelagte. Men det er vel noe med foreldrene som er ødelagte. De ikke har sett krav til dem. De har alle for løse taumer. Så det er vel foreldrene som har... For dette her, det er galskap. Fått kom alt for enkelt til det minste, men kom alt for lett til det. Det er så synd om man. Så det hører vi også, det er offerrollen en gang det går litt imot det å si. Dette bildet her er toket den 2. juni nå i 2024. Og da er det i Hagen, sjåføreren. Hun er jo med i denne samdriften. Og familien er med og eier i samdriften. Og det som er litt interessant, det er de hengerne, det er ikke lovlig, de er ikke registrerte. Men politiet vil ikke gjøre noe. De bare ser dem under fingrene. Og denne ordføreren, derfor jeg tar dette opp, det er fordi at i 2020 så startet de opp et prosjekt der de skulle ta ifra meg en landbrukseiendom. Der var hun ordføreren, var med 22. september i 2020 og startet på en Facebook-side og inviterte inn sine politivenner på denne Facebook-gruppen. Og det som jeg har merket, det er det når det er politisk inne og kapitalkreftene, så har de full beskyttelse av det offentlige, av både statsforvalteren og kommunen, for de bruker kommunen for å tilegne seg mer rikdom. Det gjorde de i... Men faren var jo det da, som gjorde Olav Stangeland i 2014. Da tog de fra meg en driftsbygning og tog over hele næringsgrunnlaget for det at han hadde kjøpt seg opp i Norges største melkesamdrift, stod det i nasjonen da. Og han hadde brukt for den bygningen, det hadde han ikke enda per dag startet, og så hadde han enda ikke klart å betale ut en obligasjon pluss renter. For han, de teker seg bare det rette. Det er akkurat sånn som Stig. Stig er jeg lærer nå, eller Olav er sikkert vår mentor, for Stig nå i 10 år, og ser hvor jævlig det går an å være, så lærer de i den skolen de går. Det er for sånn jeg oppfatter det. Og lyke, og lage på fantasihistorie. Og det vil dere nå høre, for dette her er samtalen som var tok opp den 27. april. Da står han her og pur lyke av sitt fantasihistorie til Bjørn Otto. Og ja, jeg vet jo hva som er sant her, men han prøver seg på noen voldelige lykninger eller lykinger, og ja, jeg kan ikke kommentere det engang. For det feller på sin egen rimelighet mye av det han sier. Så, men det som er det verste, det er jo det at media skriver ikke om dette engang. Altså disse storbøndene som tjener får ut over 4 millioner i tilskudd. Det skal liksom ikke være offentlig det. Du skal bare skrive om deg som ikke har det så godt. Og det er jo ikke løye. Hvis dette er normalen at disse her storbøndene, som er etter karteller rundt forbi, hvis de skal ha beskyttelse, og så skal de kannibalisme på de som driver familielandbruk, sånn kan de ikke ha det. Og det er derfor jeg går ut så hardt på dette her. Men jeg var skeptisk til denne industrialiseringen av landbruket de siste 10 årene. Jeg gikk ut hardt i nasjonen i 2015, der jeg sa hva jeg mente om dette, og de skrev en del artikler, og så snakket jeg med hans journalisten 2 år etterpå, og sa, nå må du skrive her igjen, og da kunne han fortelle, nei, det var ikke samfunnsinteresse av å skrive her sånne ting. Altså, det var ikke samfunnsinteresse å skrive at kapitalkreftene kjøpte opp landbruksjord, som hobby, som sto i nasjonen den gangen. Sånn at det er så pillråte dette her, Anna. Men jeg vet hvorfor. Hypotesen er at advokatkontoret til Stangeland, de tok kontakt med nasjonen og stresset redaksjonen og grassat etterpå. Det har jeg ikke bevis for, men det er en hypotese som er godt truende, for det er sånn de holder på. Når du får så mye makt som Stangeland har fått, så mye politiske makt, så mye pengemakt, så gjør de akkurat som de vil med folk. Og de styrer politiet, de styrer statsforvalteren, de har hele kommunen i sin hånd, de har connection helt opp. Så dette, jeg kjenner denne familien, jeg var nabo med dem. Og jeg ser den råskapen som de har holdt på med, og det kommer unna med. Det er derfor jeg går så hardt ut, for jeg vil være med om familielandbruk.
Og det som nå sitter her med han, Byberg nå i lørdag, det at de ringte, Stig Gimra, daglig leder, ringte og trua far til Bjørn Otto, så hadde ingenting med dette her, med politi og ditt og datt. Akkurat så Silje, hun grunneier han også, for denne garen her, det er ikke forpaktningskontrakt dette her. Dette er en kjøpsintensjonsavtale om kjøp, det står i denne avtalen. Men de må først leie han, få ut og høre en leieavtale, sånn at det ikke hjelper å si, for når en Byberg har leid denne garen her i 20 år, så mener jeg, det i hvert fall de tidligere var noe de hadde en forkjøpsrett til dette, hans jord kom for salg. Om det er for å terminere den greia, jeg har ikke sett meg inn i dette. Det er bare noe som nettopp vi har forstanden av hvordan de har tenkt. Og så skal de ha denne, sikre seg denne eiendommen, for Gimmer Sandrift er jo egentlig økonomisk kontrollert av Stangland-familien, det vet vi. Så du har ikke råd til å ha bygget så grassat huset og leve stormannsliv og biler og båter til 12-13 millioner. Det er ikke så godt i landbruk, da er det noe spinn i gala. Da driver de, da er det svart virksomhet, da er det noe virksomhet som ikke tår dagens lys her, for det er ikke så godt i landbruket. Så enkelt er det bare. Så, men det virker som skattemyndighetene, det er ingen som bryr seg. De skal bare dure på som de vil, disse her karrene. Så jeg forstår det ikke, men jeg har opplevd så mye de siste 10 årene, og jeg stoler ikke på en drit lenger. Så dette er en dag, eller noe av det verste tilfellet i landbruket i Norge, tror jeg. Men nå får dere høre en voldelig historie, så Stig klarer å lire seg på den 27. april. Jeg sa vel egentlig hvor min ståsted var henne. Ja, jeg forstod det. Og det... Jeg har ingen... Og jeg synes det var veldig dumt. Og jeg var litt lei meg når du følte at jeg... var overlegen og ikke ville se på deg, for det har aldri vært meningen, Bjørn Otto. Nei, allere. Men det er ikke den følelsen jeg har stått igjen med. Jeg har aldri det. Jeg har aldri hatt. Og det er i grunnen bare irritert. Jeg har, jeg grunnen, ja, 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 da beklager jeg. Da beklager jeg det. Og det håper du tar til deg, for det er meningen. Ja, ja, ja. Men jeg sier som det er sånn som saken var, da, så føler jeg som at du bare, Bjørn Otto, han må skue meg opp i et hjørne, liksom. Og så skal jeg bare pakke kjøret. Jeg vet jo hva Arvid skriver. Nei, men det er ikke Arvid. Ja. Nå bare, jeg følte dette var mye med deg. Yes, jeg følte at det var et som bytte opp her nå. Ja. Men Arvid skriver jo også litt sånn at Stig, han bare hiver vekk alle disse alle Gimmers andrifter. Hiver vekk alle og tanger til seg alt. Det er vel faktisk ikke sånn jeg er. Nei, men altså... Silje har jo somlet om det lenge, at den gangen hun... herre for seg, jeg går jord, så har hun lyst til å leie det til meg. Det har hun sagt, men jeg har sagt det. Det får vi ta når den tid skjer. Ja, ja. Jeg har ikke brutt meg så veldig mye. Nei. Men så tar hun kontakt med meg da, at hun har arbeidet og mistet konsesjonen, og det er hun som nå har bruksrett til den jorda. Ja. Og i tillegg så sender hun jo noen kopier fra kommunen, og jeg snakker med kommunen, og lager en 10-års avtale med henne. Og dette har jo dere også fått det på kommunen, at Arbeid har mistet bruksretten, den er ikke gyldig for kommunen som landbruksmyndighet. Ja. Og jordleieavtalen må inngås med Silje Merita Kjelta som grunneier. Ja. Og det har jo jeg gjort. Ja. Jeg har skrevet en 10-årsavtale med Silje. Jeg har fått det bekreftet i kommunen. Jeg har til og med ringt og snakket med telefon med kommunen før jeg begynte å kjøre. Jeg synes dette her er en veldig, veldig klein sak. Hvordan skal jeg gjøre? Kjør, har jeg sagt. Ja. For det er Silje som har bruksretten der nå. Ja. Og da tenker jeg, hva feil har jeg gjort? Og hvordan ville du gjort det annet? Nei, men sant, sånn som Morten kommer og Killingland står der, så kunne jeg tenkt meg at du sa det. Vet du hva, Morten, meg og Silje har 10 års avtale? Det sa jeg jo. Og jeg forstod ikke det, for jeg sa det. Jeg sa det til... Jeg vil ikke lage noen nummer ut av det. Jeg bare sa det til Bjørn Otto. Nei, jeg sa det til Ole Morten at... jeg har i grunn skrevet en 10-års avtale med Silje. Og den gamle avtalen som dere har, har jeg da, for jeg forstår det ikke er gyldig. Men hvis du insisterer på å kjøre... Ja, jeg insisterer, sa. Du trekker meg så vekk. Ja, ja. Du lager noe bråk. Nei, for meg spennende er at det er Arvid som er rettighet, men han også sender jo på papir og sier at han er rettighet. Ja. Og det er det som jeg sier, og det er litt dumt med dette, det er at jeg, så jeg,
Men ikke noe mer enn at det skulle rydde opp i forbåten av dette her greiene. Det er helt riktig. Men det, den der konflikten mellom Silje og Arvid, den har hverken du eller jeg noen ting med. Nei. Men jeg tenker... Men jeg sier liksom bare det at... Jo. Skal vi bli kastet ut av det? Skal vi si til deg at du har gjort det? Når kommunen sier til meg at Arvid har ikke noen ting der å gjøre lenger, det er Silje du skal forholde deg til. Det er om det er deg eller hvem, kan hun skrive avtale med, det er jo ikke kommunen sikkert. Men det er deg som skriver avtale med Silje Marita Kjelte som skal drive den jorda, sier deg. Ja. Og det har jeg gjort. Ja. Og det er liksom mitt ståsted. Ja. Og da, jeg har jo ikke noe å si med Arvid og de greiene der, men det sier kommunen bare tull, det er ikke gyldig, sier deg. Ja. Det står du skrevet her, ja. og de sier det per telefon, og ja, sa man hva. Og det er liksom det jeg har til å forholde meg til. Men så jeg sa da, når vi sto på eiendommen der, så sa jeg at hvis, da var vi vel egentlig enige om at vi skulle møtes i kommunen, og vi fått en tid, det var torsdag klokka 8:30. Ja. Og da tenker jeg at vi kan ikke gå ut de dørene der uten å være enige om hvem som driver den jorda. Nei. Og da sa jeg tydelig at hvis kommunen har gjort en feil eller et eller annet som tilsier at det er Arvid sin avtale som er riktig, da må jo kommunen ta seg kaipere, for det er jo det de går og sier i alle fall. Nei, det er jo det som er løye. Det er som du sier, sant? For så tar det den konsesjonen. Men hvor gyldig er den? Ja. Men han mener jo at det ikke er fylket som har den. Det er kommunen som har retten til å bestemme dette her. Det sa han jo når jeg tekst ordet. Ja. Men altså, det er jo sånn at fylket skal jo ha en klagerett. Stemmer det. Men uansett, når vi sto der da, så sa jeg det ganske tydelig at hvis det da kommer frem at det er den... Altså, nå har jeg fortelt mitt ståsted, ja. Og da håper jeg at du forstår at jeg kommer ikke til å ta noe skrekk faen meg ord, Bjørn. Nei, vi har snakket jo lenge på eiendommen der. Så jeg forholder meg til kommunen og sagt, per brev, per telefon, Silje, en avtale, hele greia der. Men så sa jeg det etterpå da, at hvis et eller annet tilsier at det er kommunen og Silje eller så tar feil, så det er veldig normalt for meg å tro på, så lenge dette her kommer fra en kommune. Skal jeg bruke noen stoler for en kommune, tenker jeg? Ja. Så hvis det bare er tull og tøys da, så trekker jeg meg rett ut med et smil og kjør på. Men jeg må jo få det, for det Silje sier, hvis du synes det blir for mye at du blir uthengt av Arvid, så kan godt jeg leie til noen andre. Da hadde hun gått til noen andre. Ja. Så jeg hadde et valg, ja eller nei. Ja. Så... aldri noen gang påvirke Silje eller noen som helst i denne saken at kjør på, gjør sånn, få de vekk. Aldri. Jeg har fått kontakt av Silje. Jeg snakker jo av og til med Silje som mor og med familie, ikke sant? Akkurat du snakker med de slik. Og jeg har aldri noen gang påvirket. Jeg har heller kanskje ikke tok telefon hver gang Silje ringer, for jeg vil ikke blande meg. Nei. Men jeg sier ja hvis jeg får tilbud, selvfølgelig. Jeg er ikke dum å si nei. Men jeg vil ikke blande meg. Nei. Og jeg har også til og med sagt, så jeg opptok på opptak, der Silje og Arvid sitter og snakker, der Silje sitter og sier til Arvid, ja, skal Stig kjøpe jorda? Ja, altså, på sikt så blir det nok det. Men Stig har sagt tydelig en ting. Han kjøper ikke den jorda uten han har slettet vekk. Nei. Så blir det en del av dette her. Åja, sa han bare. Men ut på Facebook, ut på YouTube, rundt forbi, der er det den stygge Stig som skal komme og øyelegge for han. Stakke bordet som bor i Larvik. Det er sånn han legger det frem. Ja, jeg ser det. Men jeg har vel aldri noen gang prøvd å toke noen ifra noen ting eller noen ting. Så kan jeg også si at for 9 år siden, så hadde jo jeg den jorda lite grann, den ene siden. Ja, stemmer det. Jeg ble oppsagt der. Arvid sitt liv, det går opp og ned, det vet du. I den sykdommen han har. Det er jo ingen
hemmelighet, for det er jo et eller annet. Nei, men det var ikke jo uklar da, hva det var. Ja. Og hva du har vært for servert her, det vet jeg ikke, men jeg vet jo hva han har gått og sagt på Facebook og rundt forbi. For det første så kjørte jeg med for store maskiner. Har jeg større maskiner eller det, jeg? For det andre, så fikste ikke jeg opp. Jeg kjørte i sorpehålet og ødela her og ødela der. Jeg grapsa hele jorda, altså. Jeg var helt ubrukelig. Og for det fjerde, så var det en annen nabo jeg hadde leid jorda. Det betalte jeg han ikke. Og da tenker jeg, har jeg betalt Arvid? Ja. Hvem var han naboen? Jo, det var Christian Kjelte. Christian Kjelte skyldte så mye skatt til kommunen, at kommunen ringte meg og sa, det er jordleiepengene, de betaler du inn til oss. Ja. Så jeg stod jo faen meg helt låst det. Ja, men de er jo sånn. Men Christian Kjelta sin historie. Ja, det er noe annet. Det er noe annet. Ja. Nå gir jeg deg helt 100% takk, takk jeg ser. Men dette vil ikke Arvid bry seg om. Nei. Tilbake til den jorda. Den drev er, jeg driver alt jord som jeg driver som det med jeg går. Ja, det er gjerne. Jeg har aldri noen gang vært oppsatt for at jeg har vært en slav. Nei. Hvis jeg kan miste noe jord, så er det... for at de skal drive det selv eller noe. Jeg mister ikke jorda for at naboen skal ha det. Det har aldri hendt lenge jeg har vært. Jeg har kun en mann som minst for noe til Arvid Gimre. Ja. Alle plasser jeg er forholdet meg er fornøyd til. Ja, ja, ja. Så nå går man jo jeg også, jeg tenker jo jeg. Feil Gimre da. Og jeg driver alt jord som jeg driver som det vi er går. Sånn ser du også sikker, ja. Ja, ja, ja. Historien om den jorda der, den... Kløtte jeg og rakte stein og drev og spilte vei. Jeg vet ikke om du husker det, men... Det er for året jeg hatt det. Når du går for bakken over myr, ja. Så var det et oppkom. Ja, det er det. 4 kvadrater eller noe sånt. Ja. Og det oppkommet der, det, i den tiden så jobbet han der Bent André Kjelte veldig mye med meg. Så rundt Olav Kjelte. Så han er jo bevist dette her. Han har jo vært med meg på dette her og alt det sånn. Vi tog en vei der bort for å prøve ei til ekstra. Om vi kunne få lete ut etter vettene. År etterpå, så det var ikke heldig der. Det kokte opp der uansett, så har noe et eller annet bakken der å gjøre et eller annet. Ja, det, ja, et eller annet. Så tenkte jeg, faen skal vi gjøre? Pluss vi tok noen veide til og fikste det, for der vi syntes det var blaut. Jeg spilte alt av veide mellom langs skiftekanalen med Inge. Og gjorde det som står i min masse, altså, for å drive av det som det var med og gjorde. Ja. Så ringer jeg til... Arvid går jo opp og ned. Dette var en periode han var rolig. Så ringer jeg til... Til Arvid eller jeg er der nede, eller han er på Gimre, jeg vet ikke hvordan det var, men jeg forteller om dette her, at vi har lagt ut en vei der, men det får vi ikke til å fungere. Dette her hold, det holdet vet han veldig godt om. Men jeg har kommet på en idé som vi kan gjøre. Vi kan grave dette her opp, så senker vi en gomme, og pukker rundt den som en kalv, som en slug, med et jækla godt avfall rett ut i grunnen, så ser vi om vi klarer å torke det opp og få dette her til. Kanskje vi kan ta den kommen vekk på sikt, men vi må prøve å gjøre et eller annet her. Dette var om hausten, år og før jeg hadde oppsagt det. Da var han veldig langt nede, Arvid. Jeg og Bent André, jeg husker å score i går. Jeg og Bent André, jeg husker å spille gavemaskinen. Så ringer jeg til han, ja, for jeg skulle spørre han om han hadde noen kart om noe veite. Så den gangen kjørte han rundt i en Santa Fe, like som jeg hadde. Ja. Kom han bare ned, rullte opp vinduet og røykte. Nei, jeg har ikke noen ting. Jeg får bare gjøre så godt dere kan. Så reiste han. Han kom ikke ut. Han brydde seg døyten. Lagde jeg en plan og sette et opplegg og tenkte opp hvordan jeg skulle gjøre dette her. Og så ringer jeg han etterpå da, så sier jeg, nå har jeg den planen, den er kommet. Single, veite, sånn og sånn. Jeg gjør arbeidet, jeg holder singelen. Si det du liksom, så er jo Silje som er juridisk eier da, men si du er liksom som en har bruksretten dette her og leier det til meg. Ja. Kunne du også greie å holde kommet, for jeg synes ikke det er rett at jeg skal holde alt. Ja, ja, ja. For det er jo ikke jeg som har gjort dette her. Nei. Det var jo sånn når jeg kom. Ja, ja. Jo, det var greit det. Det var greit. Ingen problem. Så skulle jo vi gjøre det i denne hausen. Men så var jo egentlig denne hausen litt sånn samme i fjor, at det var det regnet, men vi fikk ikke gjort det. Ja, ja. Så at jeg og Bent André er enige om at vi tar det til våren. Ja. Så kom februar mars, jeg husker det var månedsskiftet februar mars, da var det et eller annet han klikket på en annen, og da bare sa han en gang, ut på YouTube, hvor idiot jeg var, øyler hele kjelvet, og jeg må heller forholde seg til noen på Byberg, for jeg var mye flinkere sjåfører, mye flinkere bønn, og alt var så mye flinkere, og jeg var det, eller var det, ja, han skrev jo nettopp at det som Gimre samdrift hadde vært, det hadde vært en fjersko siste dagen. Ok, det er helt greit jeg kan leve med det.
så renner rundt på bygda og skriver på Facebook at det er så dårlig stilt på Indre at han forlanger at jeg skal holde kommunen. Det var ikke sånn jeg presenterte det, Arvid. Jeg bare sa, skal vi lage en delingsnykkel? Du bruker bare når du legger masse jorden forbi. Og av og til så skal det være litt rettferdig ting. Ja, ja, vi kan ikke ta kostet på alt. Hvis jeg ødelegger noe, så egentlig så tar jeg alt arbeid nå forbi. Men av og til så må liksom... Du må ikke betulle for annet støtt. Og sånn i dette tilfellet... Større prosjekt, så må du jo ta det selv. Sånn som dette her, så tenkte jeg at vi kunne dele litt av David Holkommen og jeg resten. Men da ble jeg kastet under bussen etterpå for at jeg hadde forlangt nye... Han ble kjøpt her og kom an for å kjøpe komme, og det var selvfølgelig for det at jeg klarer ikke å stå på føttene selv. Apropos stå på føttene selv, han skriver jo i øst og vest, jeg har lånt 5 millioner av Olav, det er Tommy som har kjøpt alt fra det til meg. Det er sånn, og det er sånn, og det er sånn. Det er vår meste konkurs nå. Meste konkurs nå. Jeg har en kreditor. Og det er Jerns Barbe. Hvis ikke du sitter bare i Gullgård, så tror jeg du også har en bankforbindelse. Alle har det. Og det liksom jeg også. Ja. Men i Arvid sine øyne, så er jo jeg det rett før det går galt. Ja. Det er sykt slitt han sitter høyre, men han skal renne rundt sånn som det gjør seg. Ja, men hvem da, Berg? Ja, jeg har lært meg til å leve med det nå, så jeg ikke bryr meg så mye om meg. Men det er veldig dumt at han... At han eller må sånn. Han er rett, han har skolet opp i noen måte, kanskje, men hvis han er ikke etter. Ja, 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 ikke det. Hæ? Ja. Det så det synes jeg er veldig dumt. Og så var det jo litt av den mailen som kom i går. Ja, vi tenkte på et referat da, på at vi hadde vært der. Ja, jeg tenker det at... jeg kaller ikke det går i et møte. Nei. For det... Jeg og han der... Øpstebø der, Erik Øpstebø. Vi sto der og snakket om noe egentlig noe helt heit annet. Ja, ja, ja. Og så kom du, det var helt greit det. Det ble jo automatisk at det ble litt snakk om dette her da. Men Øystebø var veldig tidlig på om ikke vi kunne ta dette på kommunen. Ja, ja, ja. Der du egentlig var litt negativ med en gang. Ja. Det var han veldig tidlig på. Han syntes det var litt som en representant på kommunen stod der, og det ble bare tull. Og det skjønner jeg han veldig godt. Det synes ikke jeg heller var noen behagelig som skulle ha møtt. Og da tenker jeg at du ber om møtereferat på et møte som kunne ikke ha vært, for det var jo bare litt... drøs, egentlig. Ja, ja. På torsdag skal man møte. Da kan vi skrive møter etter. Ja, ja, ja. Det er du ikke enige. Jo, jo, jo. Kan jeg spørre noen helt ærlige ting, ja eller nei? Er det Arvid som skriver det? Nei, det skriver jeg selv. Ok. Men jeg fikk jo, fordringen fikk svar etter. Ja, ja, han ligger litt bak. Han ligger litt bak. Så sa jeg det at jeg skulle sende et brev da. Ja. Så jeg skrev ikke noe helt ærlig, men da skjønner jeg ikke. Så står det også at jeg ønsker en kopi av den angivelige leieavtalen mellom Silje, om Stig Imre, Silje Marita Kjelte. Nå er ikke jeg advokat, men jeg tror faktisk at ikke at dere har noe innsynsrett i en avtale etter dere... Hvis vi tar utgangspunkt i at dere er oppsagt... Hvis vi har gjort at dere er oppsagt, så tror du ikke du har noe innsynsrett i min avtale med Silje. Men det kan han på kommunen svare på. Det kan han svare på. Ja, og hvis han sier at dere har det, så kan ikke jeg nekte. Men jeg tror ikke dere har det. Nei, jeg vet ikke. Men jeg, hvis dere har det, så skal ikke jeg holde det hemmelig. Men jeg tror ikke dere har det, altså. Nei. Og det siste punktet jeg tok med, det er... Det ønskes også referat fra Stig Imre innen mandag, og da tenker jeg... Ja, men altså, da skriver du... Da tenker jeg... Jeg står midt i en stor overvinne, det gjør du da. Jeg står midt i bygging. Ja. Vi skal ha konfirmasjon i morgen. Ja. Hvordan skal jeg ha fått tid til å lage et referat til mandag? For et møte som egentlig ikke funnet sted. Nei, det er torsdag. Ja. Er du ikke enig? Jo. Jeg synes ikke det var et møte, for jeg har vært innkalt til møte i går. Nei. Ikke jeg heller. Nei. Jeg var kun at meg og han skulle ha og snakke om noe helt annet. Ja. Ikke at vi skulle ha et møte, tre menn i et møte. Nei. Så det er... Du snakker med Arvid på telefonen av og til. Av og til har jeg gjort det, ja. Er du klar over at han tar dette? Ja. Er du klar over at han sender det rundt forbi? Det er han sikkert også, ja. Det vet jeg han, ja. Ja. Du føler ikke at du blir litt brukt, da? Ja, vanskelig å si. Jeg var ute og gikk tur med Kona. I lag med Tore Tveit og Kona. Ja, så ringer Stig. Ja. Til Tore.
om å komme opp et forspill. Jeg ville tippet etter å ha vært i Stavanger. Nei, det var i Oslo. Oslo, ok, det var i Oslo. Ja, på en messe, på en messe. Ja, jeg ble dritfort å flytte i kvelden. Men jeg kjente det sterkt meg litt der. Jeg vet at Arvid sa meg opp på den jorda. Så ekler du litt i meg. Men bare hør nå. Når Arvid sa meg opp på den jorda, så snakket han om at han kunne begynne med noen grønnsaker. Ja. Jeg visste jo det var bare tull. Ja. Og innledningvis nå, så har jeg sagt hvilke grunnlag jeg har vært oppsaktet på. Ja. Synes du at jeg er en dårlig jorddriver? Nei, på ingen måte. Nå har jeg forklart deg hvorfor jeg var oppsaktet. Ja. Helt usakeligt. Ja. Helt usakelig. Jeg gjorde alt det jeg skulle gjøre på den garen der. Ja. Så bare plutselig ut med deg. Ja. Arvid holdt opp noen grønnsaker. Det er jo fortsatt Silje også en gang. Og jeg kan ikke huske ordet hva som ble sagt på det hotellrommet. Men at jeg kan ha spøkt med deg. Ja. Du skal klare en ting. Jeg har jævlig respekt for deg, Bjørn Arto. Jeg har leidt deg inn til leina. Ja. Og jeg har leidt deg inn til forskjellige ting. Jeg har aldri noen gang hatt et eller annet usagt. Da, nei, så nå, aldri. Vi har ikke alltid åpnet oss alt det her. Det var at jeg kan ikke huske ordet jeg har sagt, men om jeg har tullt noen grønnsaker, ja. Det kan godt være. Ja. Det kan jeg ikke nekte for. Nei. Det vet jeg ikke. Men jeg har sagt at jorda blir mye til slutt. Ja. Den sitter langt inne, for du vet, de som kjenner meg. Ja, og det vet jeg selv om. Jeg er i utgangspunktet en jævla utmyke person. Ja. Jeg liker ikke å komme med postkassen først. Sånn har jeg aldri vært. Sånn kjenner Kari meg, sånn kjenner foreldrene mine meg, Rune meg, alle meg. Så at jeg har sagt, ja, det var der blant mine slutt. For sånn, det var sånn Arvid oppfattet det fra han. Du tømte jo jævlig med diesel på bålet, eller bensin på bålet der. Og det er faen det jeg alltid har trodd. Satan altså. Hvis det, han, Olav, de har faen meg prøvd i 9 år skal ta ifra meg den jorda og dokke den jorda. Satan altså. Nå, det stemmer det. Jeg hørte hvordan han girte seg opp. Jeg har hørt den samtalen mange ganger. For han sender det opp forbi på noe. Og det var jævla leit å høre. For det at jeg har aldri satt og sagt i full mening at den jorda ble min til slutt, liksom. Måten du sa det til han, og han oppfattet det. Ja, han oppfattet sikkert sånn. Det har jeg aldri noen gang sagt, for jeg er ikke den typen. Som jeg også sa til deg tidligere, Silja klapper om at en gang hun får kontroll på den jorda, så skal jeg få leie det. Ja. Kjempebra, hadde jeg sagt, men la det bli når det blir. Ja, jeg forstår det, men jeg gir meg ut på Imre. Ja, la det bli når det blir, og så sitter jeg og hører at jeg liksom, for måten du sa det på der, så er det klart at det er lett for Arvid å tro at jeg trekker de trådene jeg kan for å klare kapa av den jorda. Ja. Jeg har ikke offret en tanke. Jeg synes det var jævlig simpelt av Arvid den gangen sier meg. Og det håper jeg du også forstår nå, for da har jeg fortalt tru snarere hva som skjedde. Akkurat hva som skjedde. Så kan han si at det, men da kan jeg få Bent André og andre til å forklare deg hvis du ikke tror på meg. For det er sånn jeg sier, den historien er. Jeg husker hvordan det var. For da kom jeg ned og sa en der, nå skal dere være en jord på et eller annet. For hvis ikke, så kan vi finne noen andre. Ja. Det var jævlig ubehagelig hele det der gangen. Helt jo. Men da sa jeg det og sleit litt galt for lite jo. Ja. Ja. Ja, nei. Du spiller også helt i forhold til at du mister. Hva tror du pauen du tok ifra han her? Ja, altså jord kommer og jord går, skulle jeg si. Det er helt riktig. Og når du sier det, jord kommer og jord går, er det med at de skal drive og ta jord ifra, der er ikke jeg noe store tilhengere. Nei. Men akkurat den garen der, Cecilia. Ja. Hvis du ser litt sånn på det, Bjørn Otto. Før Arvid reiste til Romania, da var han bonde. Ja. Da drev jeg og han veldig tett sammen. Ja. Maskinsamarbeid. Jeg er ikke syk, det er greit nok. Det er jo sangeren, sa jo han i meg. Og så er Stig klar over det at det var Gimre Sandre som tok ifra meg driftsbygningen i 2015. Hans velgjører at så redde han i 2014 eller 2015. Så jeg har fått på mail eller sms at de har stanglende reddet både meg og Stig fra tundrende konkurs. Så de kom og sier det, jeg har sett ut det i ryktene der. Anna. Det er helt skriftligt. Og Stig vet veldig godt, som jeg,
at den garen der han var da konflikt med allerede i 2014, da hun prøvde å, med å trekke politisaken. Eller hvis jeg trekte politisaken, nei, hvis hun trekte politisaken, hvis jeg ga ifrån med rettigheten, det vet Stig veldig godt. Så, ja. Men la han få lov til å lage sin historie. Det bryr jeg meg ikke om i roen. For jeg vet selv hva som er sant. Og ja, jeg kunne sikkert sagt mye mer, men... Jeg hører her at du mister. Hva tror du på når du tok ifrån han her nede? Altså, jord kommer jord går, skulle jeg si. Det er helt riktig. Og når du sier det, er det jord kommer jord går. Det der med at vi skal drive og ta jord ifra, der er ikke jeg noe store tilhenger av. Nei, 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 nei. Men akkurat den garen der, Cecilia. Hvis du ser det sånn på det, Bjørn Otto. Før Arvid reiste til Romania, da var han bonde. Ja, ja. Da drev jeg og han veldig tett i sammen. Ja. Maskinsamarbeid. Han og Singer, jeg hadde Minger, vi drev veldig tett, vi hadde jord i hop, kjelta og rundt, og drev veldig tett. Ja. Så ferer han til Romania, som han har vært i Romania, han har vært i Hurum, han har vært i Amerika, han har vært i Spania, han har vært over alt han og skal prøve lykken. Ja. Men dette var første gangen han tok, det var i Romania. Kom han hjem, uten å si for mye om det, så selgte han jord og kvittet seg med det der nærske Olav, for å komme litt oppå igjen, akkurat sånn som det. Og så begynner han å leie av den jord og kjelta. Jeg var jo sånn, og hvor jeg kunne få leie av jord. Hvorfor tror du han ikke leide den jorden meg for den dagen der, for over 20 år siden? Ja, det er jo godt spørsmål. Han undrer meg det ikke. Nei. Vil ikke du synes det var litt dumt? Sett deg i mine sko. Ja, for det er... Sett deg i mine sko. Altså, hvis jeg sier sett meg i dine sko, så tenker jeg meg, Ole Morten. Ja. Tror du alle er den aldersfjellen på deg, Arvid, da? Yes. Og hvor mye gilt vi har hatt oppe i øynene, ja. Alt mulig, ja. Sant vel? Ja. Alt ifra vi lekte med traktorer og små, ikke sant? Du tok seg av sånne brittens traktorer. Stemmer det. Ja, det ene og det andre, og det gikk. Ja. Og så sitter jeg en sånn som det er i dag, tenker vi, det er jo en jævla løyens situasjon heller. Ja, ja. Jeg synes i alle fall, og jeg vet alle sikkert diskuterer dette, men er det jo veldig rart at han... Jeg som bror må jobbe så tett med han. Ja, selvfølgelig, ja. Men jeg var ikke god nok til å ha jobbet det. Nei. Det er fordi at han undrer meg ikke. Han ble litt spesielt skrudd ihop. Ja, akkurat den der jeg tenkte litt på. Så hvis du sier det sånn da, så skulle jo egentlig hatt, jeg hatt den jorda der han i for lenge siden. Men det er helt, det har ikke noen der, så jeg bare sier det, hva jeg føler. Men det er noe, den tanken, ja. Jeg sier ikke, jeg føler liksom. Det er noe, den tanken og den følelsen, ja. Så hadde jeg jo halva sider da, noen år, men da var jeg jo ikke god nok, så, men det er greit. Så det... Og før den tid, ja. Når han dyrket her da, ja. Jeg og Bjørn Helge, da var ikke vi 16 år engang. Vi kjørte hele sommeren, vi rakte for stein, og vi kjørte steinhent, David var ikke med. Vi rakte og hentet, og ropet, rakte og hentet, og fikk Espedal til å komme og så, og styrte hele showet. Fikk vi lønn? Nei, det betyr ingenting, for vi så det som det var en erfaring. Ja. Pluss jeg har vært med og gjort så jævlig mye på den garen. Jeg har vært med så jævlig mye uten å egentlig tenke at blod og sjokolade, hvem skal hjelpe han her i brødre. Ja. Derfor sitter jeg. Ja, du forstår det. Jeg forstår den. Det er derfor jeg sier, den garen der, den er en historie som er i gang. Ja. Ifra jeg var 10 år. Ja. Silje var liksom litt som en søster for meg lenge. Ja. Og det er en historie på den garen der. Jeg har vært med og jobbet så jævlig mye. Jeg har ikke fått 50 år for det, og det gjør ingenting. For jeg så det som en erfaring, og det var så gilt å få være med dere og regne med dem. Men det som skjedde på den tiden der, og så oppbyggende, og nå er det å tenke hvor egentlig jævla stykke av det har vært med meg, liksom. Ikke unna det skal få lov til å leie den jorda av. Ja, ja. Og hele greia, og nå gir han det han kan! Og skal sette helst fra bas og få meg til å gå i grav for at jeg tar den jorda der. Ja, det er helst det voldsomme det der, ja. Kommer mye stifte hele tiden. Ja, han gjør det. Og så er det jævla mye påstander om ting som faen ikke har rot i virkeligheten hele dag. Ja, ja, det er helt sant. Så... Nei, men da var du... Jeg tenkte jeg skulle bare gi en beskjed i hvert fall at du... samtalen går litt rundt forbi. Ja. Hva tror du vet? Så... Så det er så. Nei, jeg synes
Ja, og så bare for å si det, og da du var også påminnet hvorfor jeg ikke hadde kommet i beskjed og sånt, og det kunne jeg selvfølgelig ha gjort. Ja, ja. Det kunne du også ha gjort, ja, men når jeg legger det frem på min måte, at jeg har sittet, ja, bare i oppsagt det, jeg skriver en kontrakt, kommunen sier, jeg kjører, det er grønt lys, alt er bare vel. Ja. Da er jo ikke jeg pliktet til å gå, gikk du da, Paul spør, er det greit at jeg gjorde så du hadde jeg samtaler, gjorde du det? Nei, det er ikke litt likt. Hvis du tenker sånn juridisk sett, ja. Det er ikke litt likt da? Jo. Egentlig. Ja. Så ser jeg også. Men så egentlig ikke det tettere forhold til Paul, da, som jeg har. Nei. Men den der at du liksom, prinsippet der liksom, at du, ja. Men jeg kunne jo ha gjort det. Og du kunne jo også ha, men jeg snakket jo med kommunen før jeg begynte å gjøre noen ting. Og da var det kjørt. Du må jo forholde deg til den antallet du lagt med Silje. Og da er jo jeg stort og trutt på det. Når kommunen sier det. Men, Det er ingenting som er sikkert at det såret stopper. Hva tenker du om hva vi sier til Arvid? Gir han seg på en måte? Hva tid skal det her stoppe? Han kommer sikkert aldri gjøre seg, og han kommer sikkert til å legge ut noe mer piss om meg, men jeg Jeg er ikke straffet om det, så han må bare dikta styret på så mye han vil. Jeg må bare drite i det. Ja. Så det så, så den siste han lavet i går kveld. Når du doffer, jeg gjør det. Ja. Ja, jeg sa det. Han var jo egentlig veldig sint, da. Det var jo hentet mot meg, egentlig hele greia. Ja. Men det ligger veldig sånn, så det kan gå ut over meg også, og det er han jeg også stod på da. Så det går ut over hentet. Uten bremse. Har du bremse på dine? Slang, ja. Ja, jeg også. Jeg har også bremse. Ja. Så det jeg sier, at det er mye av det Arvid sier og skriver, vet du. Det, ikke, det får til å høres ut så galne folk på himmelen, liksom. Det er jo ikke virkelig noe det han sitter og sier. Nei. Men da er det hevda, ikke det er en liten gråson uansett? Det kan jeg. Hvis de begynner og skal... 50 kilometer takt også en liten gråson. Ja, ja. Hvis vi skal ligge alene, så finner vi en gråson her og finner en gråson der, og vi er fremme i samme båt, Nattle. Ja, det er det. Ja. Det er det. Men jeg sier det, for jeg mener på det, at det er doffene, det er ikke man 30 kilometer på å kjøre. Nei. Men Arvid, når han legger det frem, så er jeg å snakke med folk, så jeg må hive seg ut og si jo for deg, det er galningene kommer kjøren. Han sa det til han som var hentet mot meg. Ja. Jeg tror ikke doffene mine er de største begjerne, er de der? Nei. Jeg tror egentlig de er forsiktige i forhold til mange andre. Ja. Så... det skal bare være... Nå har vi gjort Erik med et møte, men og det var helt andre grunner av meg og han der Erik stod der for, men, ja, ja. Men det som da skjedde med den såringen om morgenen og det der, så faktisk alt før du kom da, så nevnte jeg det for at vi skulle egentlig sette oss ned og snakke ihop, så da var han, vet du ikke, vi skal se om vi kan finne en tid, og så skal jeg sende inn, eller sende en innkallelse til Byberg også, men så kom jo du, og så var han jo ved, ja, så det hadde vi allerede snakket så vidt om at vi skulle gjøre, altså det er sagt altså. Ja. Så at vi kan finne ut av det, en gang for alltid, liksom. Ja. Nei, for det synes jeg egentlig så hadde jeg ikke akseptert. Jeg hadde ikke noe fjord for det. Det var med det som var som driver etter det virkelig ingenting er klart på en måte, eller noe sånt. Det er jo kun den fallen. Ja. Men da igjen, når du sier det, så jeg skjønner hva du føler og tenker. Skulle nok jeg bare gjennom forhold til kommunen, alt gjort sånn, ja. Jeg skjønner hva du sier og hva du føler, men jeg håper inderlig. Etter du ikke bærer noen nag til meg oppi dette her, for dette jeg har kun, som jeg har sagt nå, fått et spørsmål for Silje, fått grønt lys for kommunen, ja. Det står svar på kvitt, ja. Forhold deg til Silje, det er jeg som har kontrakten med Silje. Ja. Mer kan liksom ikke jeg gjøre, liksom, nei, egentlig. Nei, det er sant. Ja. Så, og hvis kommunen nå har snur på noe nå, så trekker jeg meg, men jeg må jo forholde deg. Altså, ja, jeg er enig med deg. Da skal jeg ta deg i hånden og si, vær som kjør på, så får vi bare se. Jeg legger meg ikke ned og griner, eller slutter å hilse på deg for det, altså. Det håper jeg er gjensidig. Det er gjensidig, ja. Jeg vil ikke, hvis dette det er kommunen har gjort feil, at vi et eller annet, jeg har glemt noe å få med seg, så, så,
så skal ikke jeg lage noen nummer ut av det, men jeg har gjort mine handlinger ut ifra kommunen og Silje. Ja. Så jeg føler, eller mellom juridiske eier og kommunen da, ja. Utenfor, skal vi, ja, forstår hva jeg mener. Ja, ja, ja. Ja. Og da føler jeg egentlig at jeg handler rett. Ja. Uten at jeg skylder at jeg skal bli uthengt. Og det, jeg forstod jo det at det gikk litt ryktig til meg da jeg begynte å kjøre hevd. For du drøser sikkert litt med han der enda så kjører ikke deg. Ja. Og han er jo en... Ja, ja, ja. Ja, så det er litt rykter rundt forbi om ja, ja. Denne hevdekjøringen. Ja, ja, ja. At dere også synes det var dumt. Og det kan dere være dere synes, men jeg håper du forstår hvorfor jeg gjorde det. Jeg snakker jo med kommunen først, kjør! Ja, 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 ja. Du må forelage det, Silje. Ja. Og da... Da gjorde jeg det, altså. Ja, for meg følte jeg rundt etter du, det her var liksom sånn der med peng med kjører på en gass, liksom først man kjører lort. Nei. Første plassen vi kjører, det er det. Nei, det var det ikke. Nei, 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 men jeg sa ikke... Det var det ikke, og apropos da, så... Kom jo det også på Facebook. Rett og fører redskapshuset. Rett og før redskapshuset, der var det jo, ja, jeg har vært oversikt der, og det er ikke bare ikke deg, Bjørn Otto, det er faen meg ikke alle, det var jo oppkjørt der borte. Ja, ja. Det er da ikke alle, for det var jo helvete sår i fjor. Ja. Og rett og før redskapshuset, ja. Der var det jo egentlig oppkjørt veldig, og så har vi kjørt noen glass med hevn der, så har vi kjørt opp i de sporene dere hadde kjørt, ja. Så ser det egentlig ut som alt det er fra i vår. Ja, ja. Og så litt lenger oppe, så hadde de som hadde kjørt. Nok ikke var ute og sitte om det var bløt eller tårt, så der de lagt et spor. Ja. Det hadde ikke noe med. Men når vi kjører inn og ut på Kjelvå, så tror jeg at det var spor derifra som egentlig var gammel fra i høst. Innkjørselen rett og slett redskapshuset. Ja, ja. Men ikke det, men det var et stort spor som Arvid hadde fått med seg på bildet. Men han også tok bildet egentlig av innkjørselen. Der er i grunn av noen gamle spor, og så har det kommet noen nye opp i de gamle. Ja, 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 det var litt tanslet der. Ja. Men det var ett spor der som var, og det både du og meg med sjåfører og alt utfordrende år kan lage et spor av og til. Du trenger vel faen ikke bli uttenkt som den mest ubrukelige runden i Rogaland for du lager et spor. Nei, det er litt dårlig. Nei, og så er det selvfølgelig at jeg har litt mer. Jeg kan alltid lage, og så er det en sjåfører, og så kjører en der oppe. Yes, og så er det jeg. Kjører det sånn, og så prøver jeg å tegne på klart godt å klare. Jeg og deg har litt mer livserfaring, så er klart det. Jeg tror nok det at vi er... Ser dette litt lettere enn mange som vi kjører for oss, for all del. Ja. Men vi kan være heldige alle. Ja, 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 ja. Og så er det jo et oppkom da, bak redskapshuset. Ja. Og ut av huset til Silje mot Ernst, der er det et oppkom. Og noen spor nede i det koker jo vettene. Det koker jo vettene. Så står det en stolpe lenger ned, så det også ser ut som det kan ha vært noe oppkom. Der står det en stolpe, det ser ut som det er litt innturka nå, men det var... Det er en gammel kumme, ja. Ja, ok. Mest nede i Vestdalen. Ja, ja, stemmer det. Det er en gammel kumme, ja. Det er bak huset. Og nå har vi da tatt bilder av dette her. Og legger ut. Og han jævla idioten til Stig. Så han tar seg til rette og bare kjører og grapser på. Og ikke viser hensyn. Så det er klart at det er ikke så veldig kjekt, for jeg har jo ingenting med disse oppkommene å gjøre. Nei, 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 nei. Jeg har med å gi det. Det er en oppkomme der på der vingesiden. Det er ikke rundt å komme der og sitte rundt på tipen. Ja, det er noe å se der. Hovedvei der litt. Ja, det er noe å se avtoget der. Og der så, der bak garasjen der, der var det jo et eller annet... Fikste det med at de bygde grove huset til de der. Åja. Det var akkurat samme plassen, men da forsvant noe jævlig mål. Åja, ok, det er nok bare et. Og Simon Reke så god da. Åja. Ja. Jeg er usikker på hva det var for noe, men husker at det var et sånt jævlig hål der, og det kokte opp nå i haus. Men hele historien her, så han la ut på Facebook sist helg, som at det var et spor. Det skal jeg ta på, eller ta på meg, og jeg fikk ikke kjøre det da, men det skal jeg ta på vårens kappe. Ja, ja, ja. Det var et spor. Mens jeg sier, alle kan vel ta en lage et spor. Det kan de. Utenom det sporet, så var det fokus på oppføre redskapshuset. Der var det gamle sporet. Jeg har jo kjørt ned i redskapshuset, men jeg er jo sikker av våre spor. Men drit i det, det skjer kjævle. Hvorfor? Det skjer kjævle for en fjordhaus. Det er helt menneskelig. Ja, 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 for all del. Så jeg legger ikke nok til dere på det. Men når vi har kjørt, for jeg tror jo sikkert vi kjørte på 3-4 lass på den siden der. Når han har kjørt ut på der, og den egentlig, ja, han kunne kjørt på helt i hjørnet der med han Inke da. Ja. Innpå, men han har nok kjørt ned der, så han kjørt over der som dere hadde lagt noen spor fra i fjor. Ja. Og det var ikke med alle tre ganger han kjørte, så klart at når du da tar deg nye spor og blander med de gamle, så de er litt sånn
mer rusje ut enn det du trenger gjort. Ja. Pluss han trenger bildet bare noen plasser der det renner vatten. Altså, alle har de utfordringene som var fra i fjor haust, og når vi har sånne utfordringer, så er det noe helvete. Men å bli da utlagt på Facebook for dette her, at jeg skal få feilen for det, det synes jeg ikke er helt riktig. Nei. Den skal jeg... Men det ene sporet er meg. Det ene sporet var sikkert så glad å få en TV. Men han har jo flyttet meg her og tok bilder der og tok bilder der, liksom, og sånn at det er jeg som har gjort det. Det er det jo ikke. Ja, så på Facebook, ja. Nei. Det er, synes jeg er veldig dumt. Ja. Du snakker ingenting eller noe? Nei, jeg har ikke snakket med alt lenger. Så han, men du er jo klar over det, han kaller det jo for at broren og familien har dolket han i ryggen, og det er jo en jævla utplass av ditt og datt, men det er vel annerledes å flytte Larvik og tok skytt familien vekk. Jeg har aldri snakket et stykke ord. Jeg tok litt det der han i barndommen da jeg var med kjøretøy borte gratis, og opp igjennom. Så ble jeg litt eldre og fikk hatt og lappet å være med han og kjørte. Arvid har vært liksom en mentor, han er alltid bare flink. Jeg er aldri noen av bussen. Han kan si akkurat som han vil at jeg er så jævlig idiotisk og jævlig ubrukelig. Ja. Men jeg synes jo Arvid den gangen han var vunnen, så var han flink. Han var litt mentor for meg. Ja, ja. Og jeg så litt opp til han. Ja. Og etter hvert, mens vi var i den tiden han var bonde, da, og så for han til Romania og kom han tilbake igjen, så begynte han å selge utstyr. Jeg har vært lojal med han og kjøpt utstyr av han hele veien. Ja. Og når han har jo kommet og gått, så du vet, ja, i disse her periodene sine. Og egentlig mistet alt han har hatt av venner rundt seg. Og når han da sitter i kjelleren og sitter der i huset sitt og ikke tør å gå ut av døra, ja, så er det Stig som drar han ut. Det er ikke så sosialt sosialiseret. Ber han til å være med i siloen, fikk han med til å være med og kjøre. Vi vet han liker å kjøre traktor. Ja. Bare ned i båten i sanden, så fikk noen andre der han og fikk sosialisert han litt og sett han litt i gang. Ja. Det har jeg gjort 2-3 ganger imellom disse her turene hans. Ja. For å prøve å få det til. Hva takker? Akkurat nå synes jeg ikke det så godt ut, nei. Nei? Takk, det er det som er akkurat her nå, med meg og han, at han legger meg ut sånn som det er. Men egentlig så har jo jeg alltid prøvd å få han med og vært greie med han. Ja. Og når han har drevet seg ut, når Thor Stangeland og drevet TK-en og Trygg Brise, ikke var noe med han gjøre, så er det jeg som prøver å få han med, for jeg blod ikke oppnå det vann, Bjørn. Ja, det er det. Men nå er det nok. Ja. Nå er det nok. Ja. Så det er egentlig de rene fakta. Det at jeg drar han med, har prøvd å sosialisere han og fått han med. Og både på jobbsammenheng og blant venner og sånn. Men så snur han dette på hovedet. At jeg har dolket han i ryggen. Og mener jo at jeg går bak han og skal ta denne garen ifra han og bla bla bla. Og så den løen er ikke, den musta er ikke Ola, den er det jo ikke for sant, og plutselig sin feil. Han prøvde den gangen der, og så lager han triangelmiddelet Arvid på Ola med meg. Jeg har ingen interesse for å ryge ut med Ola, men Tommy er min beste kompis, og jeg kan drøse med Ola godt og leie jord der nede. Hvorfor i helvete skal jeg ryge ut med deg, for at Arvid ligger og lager et helvete? Nei, det er nettopp det. Ja. De har ikke gjort meg noe. Og det sa de jævlig djupt inn, at ikke jeg så det, at de er stygge med meg, og du er broren min, da må du holde med meg. Tenkte han. Ja. Så, du, det er han som sitter borte i Larvik. Uten kontakt, tror jeg, med noen av ungene. Ingenting. Arve. Om han snakker jeg sjelden en gang med, det vet jeg ikke, men Tina. Ja, Silje selvfølgelig det. Men det var en ting, Bjørn Otto, det er det som har skjedd nå de siste to døgnene med det første med hevda kjøring, og kan det være du som sa det til ham, det vet jeg ikke, men også at det var en fyr som var nede og skulle så. Du har ringt David step by step hva som har skjedd nå, og matet han. Og etter hvert som du matet han, så leker han du på YouTube. Og jo mer du gir han, så går du utover meg. Jo mer du sier til han, så slenger han dette ut på Facebook og lager noen historier uten like. Og da begynner jeg å lure, vil du hva han skal gjøre det? Nei, men jeg har fått beskjed etter deg som egentlig taler. Så jeg vet ikke, jeg kan stemme dette her, Arvid. Ja. Nå er det litt greit, det er påkjørt lort her. Og
så ringde jeg og sa, vet du hva, er det noe du hørt noe fra noen? Og du sa til meg at vi skal kjøre på. Ja, og da forholder jo jeg meg til, ja, jeg har jo sittet der på bilsen, jeg har jo sittet og skulle underskrive, jeg har, ja, ikke sant? Ja. Men det var det jeg skulle si, jeg, nå har jeg vært jævlig ærlig med deg, og jeg har snakket rett fra det, uten filter. Uten filter, og alt det samme som vi har snakket om nå, har jeg snakket til deg helt direkte, for jeg har respekt for deg. Og jeg håper ikke du går der videre og skal dele med det vi snakker om. Vi kjenner. Hashtag for det. Ja. Altså, jeg vet det. Og det er ting som jeg også vet, men det, jeg kan ikke si for mye heller. Nei. Det går ikke. Det går bare ikke uansett. Nei. Men det er forskjell på ting, holdt på å si. Stemmer det. Hvor mange skal dra inn, hva jeg skal si. Ja. Stemmer det. Yes. Mm. Nei, men jeg tenkte, og i alle fall etter jeg fikk den mailen, at vi må snakke sammen før vi skal møtes i kommunen, og vi må kunne møtes der som denne, og gå ut som denne, og være enige, tenker jeg. Ja. Og så får vi bare se hva de kommer frem til. Arvid vil jo slåss på sin måte, men hvis kommunen sitter og sier at dette her, du har mistet konsert, hvordan skal vi gjøre det? Nei, det er nettopp det. Ja. Jeg føler at jeg må høre på kommunen. Og hvis kommunen sier at det er Silje som er ansvarlig for dette her nå, så føler jo jeg at det er den som har avtale med henne som skal drive den jorden, skal være helt ærlig. Det er jo grunn det, så er det. Og hvis kommunen snur på dette her nede nå og sier at ja, men vi har glemt av et eller annet her, så vi må nok se en gang til med det, så du må nok trekke vekk. Da gjør jeg det. Jeg har ingen problem med det. Absolutt. Jeg vil ikke trykke noen på føttene. Men når jeg blir pepet til noe, så må jeg jo takke ja, skulle jeg si. Det er jo hekt noe. Ja. Det er det. Nei, det er det verste. Jeg kan se litt om at det er... Ja, at det er det han sa. Har du sagt det her vi skal møte på torsdag? Ja. Hva sa han da? Nei, jeg vet ikke om det ikke kommer her. Hæ? Jeg vet ikke om det ikke kommer til å komme. Hvem kommer til å komme? Møte. Til å ha møte i det hele der, men... Har ikke du fått mail ifra han Øfterbø? Jo, jeg sier vi skal få møte. Ja, men han skulle ikke ha sendt meg om begge der, hvis det går vekk. Ja, gode. Ja. Det får så være. Nei, men budskapet mitt, og nå har vi snakket gjennom alt det samme, men budskapet, hvis jeg hadde håpet vi kunne vært enige om, det var det som blir bestemt der nede på den kommunen. Hvis kommunen kan dokumentere at de har rett, med fylke i ryggen, og Silje som grunneier, hvis de kan si at det er sånn som det er nå, det er det vi må forholde oss til. Det er fasitsvaren oppi dette her. Er meg og deg enige om at da er det jeg som er det? Ja, hvis det er fasit for, så må man bare gjøre det. Og like, og kan ikke sture på i den forstand. Og like den, hvis at kommunen har misforstått et eller annet nå, og at det er, eller Arvid kommer på, altså hvis det er et eller annet som har, de har drukket frem bak en stol som de ikke har tenkt på, så viker jeg altså. Jeg har ingen problem med det. Det er vel egentlig den eneste måten vi kan komme ut av dette her på. Det er jo det. Det. Ja. Det er bygd om hele greia. Ja. Nei, jeg sier det, så livet er jo så kjørt. Vet du hvor fast de sitter nå, Helen? Ja, jeg hørte det, ja. Uff. Sitter og venter på bussen, det er... Når du skal til bussen, det er... Ja. Hva var det? Ja. Ja, så det er sånn... Du merker liksom hvor kjørt livet er, så... Ja. Skriker, ja, det blir for dumt. Til syvende og sist, så er det... Det blir for dumt. Det blir for dumt, ja. Jeg er helt enig med deg. Så tenkte jeg også... Du tromler ikke. Nei. Men egentlig så kan vi godt vente dette torsdag. Men jeg synes det, de melder reggen i morgen jævlig varme. Det stykket der hadde vært jævlig godt av å tromle og kjøre på hevd før det. Ja.
Skal vi tromle og kjøre på hevda? Jeg kan godt gjøre det, jeg. Og hvis det blir sånn at det er kommunen da, så er det en tjeneste jeg gjør det, jeg. Og hvis det, ja, jeg, det er litt dumt at det skal stå sånn som det der. Ja, jeg tenkte det var på samme. Det er ganske lenge. For de melder noe rekken nå, og i neste veke, når det blir fint vær, da vil jeg begynne å pløye i andre ting. Ja. Eller synes du det var dumt? Men jeg tenker, altså det er jo egentlig for begge deler. Enten om det er du eller jeg som skal være videre der, så vil det være en fordel for tromler å kjøpe på den hevde. Ja, det er sant. Ja. Så vi ikke får slippe rekken inn i det, for nå tror jeg det er greit å kjøre her. Ja, jeg tror det. Ja. Jeg ser for ikke å kjøpe på den andre plassen, der, ja. Borgny, stemmer det. Stemmer det, stemmer det. Så, for eksempel. Så, ja. Nei, men da har vi det så langt, og det er jo viktig for meg for at vi ikke skal... Jeg har et kvitt flagg, jeg er ikke ute til å lage noe på noen sett noe skjerm. Nei, nei. Og det har jeg aldri vært. Men igjen, det er jo en historie om denne garen der, så det... Ja, jeg tror vi har noe på seg nå hvis jeg er ute. Ja. Så satt det rakt i steiten alt ihop. Det er jo en jævla løgn om måten det ble gjort på i går. Ja. Han var jo så mye godt da, for det er ja, det var vel en av meningen skulle være, ja, sånn, ja, livet forandret seg ikke skulle til å si. Stemmer det, stemmer det. Men du gjør jo som du vil, men den samtalen her trenger du, altså, du må bare gjøre det, men da er det på Facebook i kveld. Og det er liksom ikke vits i alt. Vi må kunne ha diskusjoner uten at det skal hamne ut, altså. Jeg vet, du gjør det jo ikke, men... Han i Lærvi, han gjør det. Ja. Det er forskjell på ting du sier også, faktisk. Ja. For det er ikke alle som har noe med ting å gjøre. Nei, nei, stemmer det. Det er helt sant. Det er helt sant. Det er da. Må lykke til i morgen da. Ja, jo, takk for det. Siste mann, ja. Nei, det er siste mann, ja. Tiden går. Og gasser. Kan du si en gang til hva Stig har gjort? Stig ringte det far. Ja. Han truer på med politi og alt mulige greier, at det var han som hadde rettighetene der og alt ihop, og hvis vi bare lukket gras og bygget, så skulle han se over dette her. Hvis vi kom og hentet gras, skulle vi bli politianmeldt og alt ihop. Så far er jo helt i sjokk nå. Han kan ikke offre, jeg offrer ikke far for 100 mål med jord. Nei, nei, det forstår jævla godt. Jeg vil heller ha familien min enn 100 mål med jord. Det forstår jeg jævla godt. Han andre grippen, han kan heller gå over like nå. Nå er han og hun der, han geit, og de har ilagt hele familien på grunn av 100 mål med jord, og det skal ikke jeg gjøre. Nei, nei, jeg er helt greit. Det er helt greit, bare, jeg støtter deg der, Bjørn Otto, for det er det ikke, ja, det er det ikke jeg trodde han hadde gjort. Jeg står en fører med de avtalene som kommer, det er uansikt. Ja, jo, men meg er det. Jeg sier det, jeg går ikke faren min for at en som går over lik her for å få tak i 100 mål med jord, det blir for dumt, synes jeg. Ja, jeg støtter deg 100%. Ikke tenk på noen forpliktelser for meg, eller noen for meg, eller jeg håper meg, jeg forstår det, jeg, altså, tenker ikke på en gang. Nei, men uansett, jeg skal i hvert fall legge kort, og jeg ser det nå, han er helt kogrød i ansiktet, sakkeren. Men det er så feige at de kan ikke stå med meg, for det er at Stig er jo redd for at de kan tale opptaker på telefonen. Han tog ikke ringe til deg, for han var redd for at du hadde tale opptaker på telefonen. Ja, han er helt paranoid, snakker han, skulle jeg si. Så han ringer til far han, og gir han inn. Det er dårlig gjort. Ja, men far, det er jo ingenting med dette å gjøre, det er jo du. Nei, han er jo pensjonist han, men jeg kan ikke gjøre det, for han kommer til kverna hvor dette er i veget vi sitter på. Ja, det forstår jeg jævla godt. Jeg tok opp denne samtalen, Bjørn Otto.
Ja, nei, ja. Jeg gir beskjed, Arvid. Det er 100 mål vi gjorde snakk om, og jeg ser hvor mye rot det har vært ut av de 100 målene, så jeg offrer ikke, jeg offrer. Ja, nei, men det skal du vite, det var en bjørnekjede som var med. Jeg kommer til å skrive et brev, Arvid, over dette her, at de går på far til ja. Deg, på at jeg synes ikke det greit at de skal ta og blande han inn, og dette her, Anna. Nei, men kan jeg heller skrive et brev selv også, for det, jeg vet jo at det er Norges lover, så er det med så rettigheten. Ja. Men dette viser Stig. Stig er en kranglefant. Det som løy jeg sitte akkurat og lese nå, da gikk 2001 startet dette, og krevde staten for 3 millioner, han gikk på Per Østrått, der han er, sant vel? Dette avslører Stig Imre. Forstår du ikke det? Ja. Men jeg synes bare det var så råd av Stig, jeg, at han skal, ja. Han skal gå på den ærligeste banen i hele landet, og så skal han være så... Ja, men Bjørn Otto, hans farten, dette her, det dere gjort, det har vært en bjørnetjeneste for meg. Det er det jeg får komme godt ut av det. Ja. Så dere har vært med gjort, det har vært godt, dere har fått hold på... Både meg og far sier det at den konflikten dere er jo bare tullig, det. Ja. Det skulle være strøk for lenge siden. Ja. Så det er vår standpunkt fra Byberg, og jeg vet at oppe i Norge så er det jo plagt far at liksom, vi er jo i familie her litt, og ja. Det er plagt far veldig der oppe, ja. Men at du skal være så anspent. Ja. Men sånn som det er nå da, så ser jeg noen vei på hiden kort, for jeg vil ha han i en del hår til, jeg vil ikke at det forstår jeg krevlig godt, Bjørn Otto, og jeg støtter deg 110% her, Anna, så bare la gripene, Trond har vel også ringt og snakket litt med han, ja, så han har fått roa seg litt nå, ja. La gripene få utfolde seg. Jeg er rett og slett sint for den at en ting er når de tar deg selv, Arvid, sant? Ja. Da vet du ikke hva tid belastningen er, men når du ser når de begynner å gå på din nærmeste, og sånne ting, det synes jeg ikke greit, for da ser du jo meg. Det er korrupte de er som kommer frem. Og så ser du at han er så utspiklet, han tar ikke ringe til deg, han er redd at du skal ta han opp på telefon. Ja. Derfor ringer han til farten. Så han sier at de er så falske at det likner ikke grisen. Så det, men husk, dere har gjort meg en bjernetjeneste. Det kommer noe godt ut av dette. Ja, det skal jeg sørge for, Bjørn Otto. Men jeg sier bare det gras i dag, det tar meg ikke. Men jeg er helt enig. Nå har de trekt det så langt. De har ikke forstand advarslene fra meg. Jeg har sendt tydelig advarsler til han. Og la de kjøre på. Han utnytter redskapshuset der. Han har vært med på dette hele veien, han. Med traktorer og dette her greiene. Så jeg har bevis for det. Så de hevelen skal tas, og noe så ut der i helvede. Men jeg skal ta den på en litt uspekulerte måte. Ja. Ja. Jeg synes ikke det er greit sånn som han gjør det, for han kunne ringte meg, og så kunne han ikke være redd for taleopptak. For jeg er ikke noe mål om å legge han ut på YouTube. Nei, hvis ikke det kan være offentlig, eller Tore Dagen Sluss, kan helvete ringe meg da, far? Ja, nei, si det. Ja, hva faen er det? Jeg er gale med en mann, hvis han ikke tar å ringe. Han sto der, ikke deg, den 26-27 med det kvite av flagget og ditt og datt. Du ser, han er så gjennomkorrupt at det er helt for jævlig. Jeg synes det er helt jævlig, det synes jeg. Og det har vært veldig slitende for far, det synes jeg er veldig dumt, for det har jo hatt. Han er jo bare primus motor for studiering og alt ihop, invitert folk, jeg vet du, har studiering med grisegjengene. Ja. Det gikk ikke dette den vinteren der, på grunn av den kranglingen med han der, storbonden og dette her greiene. Så det stemmer det. Det går alt for å gå innpå, men akkurat nå som smelt opp på sjoen, det så jeg på han, for det var han helt rød. Ja da, men det, du bare sa til han at de har gjort en kjempejobb for meg. Ja. Hei godt, Bjørn Otto. Men vi snakker, sjefen, vi gjør det. Det gjør vi. Godt. Ha det. Ja, fin. Ha det. Ha det.